Søster Anne Bente, hvor er vi nå? Ja, nå er vi inne i det som skal bli en daglig søler, et oppholdsrom for søstrene, primært. Det har vi ikke i dag. Vi hadde det. Men det som alle andre rom i dette huset, så har det også blitt brukt da, til felles arbeidsrom med ansatte og andre. Så vi, denne stuen hvor vi liksom kan møtes mer uformelt, den gleder vi oss til. Så det er her vi er. Det er så tre fine vinduer i den bak det som du tok inn da du filmet. Og bak meg her er det et ekstra rom som man kan trekke seg tilbake i hvis man ønsker det. Ha en dag for seg selv, eller sitte for samtaler hvis man vil ha det litt mer diskret, for å si det sånn. Søster Dana, hvor er vi nå? Vi er nå i verkstedet, eller det som skal være teamverkstedet. Denne delen tenkte jeg først å etablere til grafisk verksted. Og så det andre rommet der, til malerirom. Kanskje med tanke på et kurs eller noe som vi kommer til å holde for søstrene. Gleder du deg til det er ferdig? Veldig. Og det er også et lite hjørne der, som jeg vil gjerne ha en liten kapell der. Ikke kapell, men en liten sånn hellig hjørne. Det som skal bli et lydstudio. Noen av oss har jo vært aktive med å ta opp ting, og andre har lyst til å begynne. Og så har det vært slik da, at vi har måttet rigge oss til hvor vi kunne i dette huset. Hvor det var stille nok. Så da har sittet i et bøttekopp av og til. Vi har liksom ridet oss til der vi kunne, nå blir det et permanent sted. Og det har vi store forhåpninger til. Rett og slett. For det forplikter jo også. Søster Anne Bente, hva er dere ferdig med så langt? Ferdig og ferdig. Jo, bygget er kommet under tak, faktisk. Så neste uke skal vi ha kanslag, og da håper vi også at vi kanskje tidligere til kanslaget, det er jeg ikke sikker på, at vi får av dette store eksterne taket som de har bygget under hele tiden. Så når det er borte, da får vi et bedre inntrykk av hvordan tilbygget ser ut utenfra. Og nå har vi vært oppe og sett også. Rommene begynner å ta form, veggene er kommet opp. I sommer, når de andre murer og sånn tar ferie, så skal malerne i gang og male. Så det som tar tid, og som de holder på med nå, er jo selve murerarbeidene. Altså, vi har jo anskaffet da 16 000 stykk murstein, som murer, og masse mørtel og sånt, slik at det holder de på med å mure opp nå, altså. Så det som skjer akkurat nå, muring? Det er muring, men det er også innvendig konstruksjonsarbeidet. For gulvet på takterrassen skal legges, og det er jo ikke lagt på, ikke sant, det er jo ikke kommet ut gulvelegg eller laminat på gulvet, det er det jo ikke kommet enda, og det er jo en del både elektrikerarbeid og rørleggerarbeid som gjenstår. Men selve det grunnleggende er gjort, slik at nå er det mer type installasjonsarbeider. Nå kommer det for eksempel et kjøkken om en liten stund som skal opp, og så kommer det lamper som skal opp, og så legges det gulv, og så skal det males vegger. Men altså, selve strukturen av bygget er jo på plass. Og, nå er det bare resten som gjenstår? Resten og litt til, ja. Og resten er jo mye, selvfølgelig, men det har gått veldig radig, og de har jo fulgt. Det ser jo foreløpig ut til at de klarer å holde tidsrammen også. Og budsjettrammen? Ja, budsjettrammen også, faktisk. Selv om det er kommet enkelte tilleggsting, for man oppdager jo ting når man bygger, blant annet på nabobygget, altså vårt eget bygg da. Ting som burde skiftes ut, og som vi tar i samme slengen. Så det er jo noen enkelte ekstra ting som påløper, men det har ikke vært i forferdelig så. Det har ikke vært sånn at du så store summer at du har blitt liggende våken av natten, altså. Ikke enda. Men det ser ut til å holde, altså. Og etter planen så er det overgivelse av nybygget i midten av september. Det kan drøye litt lenger, men det ser ut til at vi klarer det, altså. Og hvordan lever dere med byggearbeidene? Jo,
det jo enkelte av søstrene som klager veldig over at det så skittent og rotet overalt. Og vi har jo tømt en god del opp for å kunne gå i gang med byggearbeidene, for vi måtte flytte på folk fra tredje etasjen, og de måtte jo bo et sted, og så for at de skulle bo et sted, så måtte vi tømme andre rom som var til annet bruk, og så er det en sånn jevn byggeprosess. Så nå er det et par søstre som har begynt å flytte opp i tredje. En av dem bor foreløpig på tre steder, ikke sant? Så sånne ting er jo selvfølgelig litt upraktiske, men det går seg til. Kan du minne oss på om hvorfor dere gjør alt dette? Hvorfor vi vil oss selv så vondt? Det er jo fordi at Katarina hjemme faktisk ble for lite. Og det kan jo høres merkelig ut, for vi er jo ikke flere søstre enn vi var, men saken er at vi har behov for mer arbeidsplass. Kontorplass for enkelte søstre, verksted, lydstudio når vi først er i gang. Og vi hadde også, og det som var vår daglig stue, var i tidens løp litt forandret til et arbeidsrom som vi hadde felles med ansatte med sånn type kopieringsmuligheter og sånt. Så vi har snudd og ventet og brukt alt, på alt mulig for å få plass til ting. Og har nå, for nå med dette nybygget så får vi separat del av huset som er bare vår. En egen etasje hvor vi bor, har rommene våre. Og en etasje der hvor vi har fellesrom, et lite kjøkken, hvor du også kan være hvis du er syk og dårlig og ikke orker å gå ned og møte folk, ikke sant? For vi bor jo sammen med studenter og gjester, og vi har ansatte her, ikke sant? Så, sånn som det nå, så kan du faktisk ikke få det en kort morgenkaffe uten å møte gjester og ansatte. Og for noen av oss kan det være litt slitsomt, for å si det rett ut. Så nå får vi en sånn, en annen ordning på det, og vi får også hensiktsmessig arbeidsrom. Hvordan går det med finansieringen? Er det fortsatt behov for gaver? Ja, det er jo det. Nå vil jeg si at vi har vært folk har vært veldig generøse. Vi har, hittil i år så har vi mer stort og smått, altså vi har noen større givere, så har vi veldig mange givere som gir noe sånn som 100-200 i måneden. Noen gir en tusenlapp i ny og ned. Der er, til sammen så har vi hittil i år, bare i år, fått inn bortimot 4 millioner. Det er veldig bra. Og smågivergavene utgjør cirka en tredjedel av dette. Så det synes vi er, det har jeg lyst til å si, fordi at det er ingen gave som er for liten, faktisk. Det bygger seg opp, og det blir penger av det. Og vi håper jo å få inn, altså det ville være greit om å få inn sånn bortimot 2 millioner til, da. Det hadde vært greit. Da ville vi kanskje få råd til å ta gårdsplassen i samme slengen, for den, vi må jo drive med en del sånn asfaltarbeider, men hvis vi kunne tatt det hele, så hadde det vært greit, ikke sant? Så vi slipper å ha sånn masse klapparbeidere i årene som kommer. Men det er klart at vi fortsetter jo, det er jo ikke gjort med dette nybygget, vi fortsetter jo med, altså hagen må jo også tas og settes tilbake til en anstendig tilstand. Nå er jo alt bare et eneste vindes. Og heldigvis regner det ikke, for da hadde det vært den eneste søle sorpeplass, altså. Men hagen må tas, gårdsplassen må tas, gjerne må tas, og så fortsetter vi da med innvendige arbeider, altså oppgradering av det elektriske anlegget blant annet, og sånn, nedover i etasjene. Nå tar vi jo og legger opp. Nå gjør vi jo grunnarbeidet for å kunne fornye elektrisiteten i gamle bygget, men vi tar ikke hele bygget i denne omgangen. Det ville vi ikke klart, tror jeg. Da ville vi blitt, noen av oss blir helt desperate. Fordi da må du jo tømme absolutt alt. Så nå har vi tenkt at vi skal ta en etasje om gangen i årene som kommer, og har som mål å bli helt ferdig med alt dette til 1928. For da blir vi 100 år. Katarina og oss. 2028? Ja, ja 2028. Ja, nettopp. For da feirer vi 100 år, så vil det jo. Så det er liksom fremtidsperspektivet. Det er flott å se frem mot. Ja, det er veldig bra. Også da å vite, eller fortrinnsvis, at vi da blir helt ferdig med renoveringen innen 5 år, altså. Fra nå. Så dette er på en måte bare begynnelsen.